Da han var 15 år flyttet Ruben Immingen fra Steigen til Bodø for å satse på fotball. Cirka 5 år senere er han nå etablert på Glimts første lag. Hvordan, Ruben, hvordan synes du nå er sesongen i gang, og hvordan synes du det har gått så langt i år? Nei, jeg synes vi har fått en veldig bra start. To vanskelige bortekamper, så vi har fått 1 og 3 poeng på, så 4 poeng sammen, så vi har fått en bra start. På din egen del, hvordan synes du det har gått her? Jo, jeg synes det har gått, ok. Litt ujevn ennå, men jeg synes det åpnet ok. Forhold til i fjor, så var jeg utrolig svak i bortekampene, så jeg synes jeg får løfta meg i hvert fall i bortekampene. Men på slutten av fjoresesongen, da den store fremgangen kom for Ruben, ble han stygt skadet i hjemmekampen mot Ålesund. Det var en trøkk da. Og kommet inn i varmen i 21, og ja. Så plutselig så var jeg... Før man vet at man skal holde seg borte fra fotballen i 3-4 måneder, så... Det var tungt da, i starten, men det kom seg etter hvert. Jeg bestemte meg til sko tilbake. Under tiden han var skadet, fikk han tid til å dyrke en av sine hobbyer, som er å spille gitar. Det var derfor naturlig å ta med den sympatiske 20-åringen på en av byens instrumentbutikker. Du spiller litt gitar av deg. Ja, jeg spiller litt gitar, ja. Men er det helst sånn klassisk, eller? Nei, ja, det blir klassisk, de som henger der borte. Ok, så dette her da, har du prøvd på det nå? Nei, lite. Men hvis ikke du hadde vært fotballspiller, er det musiker nå du kunne vært av? Ja, hvis jeg hadde stemme, så kunne jeg tenkt meg til det. Ja, men for det, du tappte en sånn idol-greie, tror du? Ja. Stemmer det? Ja, det stemmer, ja. Det gjorde jeg. Tatt mot han, Zachariasen. Ja. Er det sånn at du føler du vil ta det igjen en gang, eller? Nei, det er greit. Det var greit med andreplass. Ja, ja. Har du spilt i noen band før, eller? Nei, det har jeg ikke. Nei. Når jeg spør på kvelden, spør jeg mye hardt. Hva er favorittlåten der? Eller Glimt for evig, eller? Ja. Nei, det var mye fine sanger. Kanskje fineste halvdagssanger. Nei, det var mange. Kjæringer. Så Lovise Lane. For Ruben er altså klassisk gitar det han bruker å spille. Derfor utfordret vi ham til en halvdagssang på elgitar. Har du spilt sanger, eller? Nei. Jeg har ikke spilt noen gang. Plekta, ja. Hva låter det? Sommerfugl i vinterland. Sommerfugl i vinterland. Sommerfugl i vinterland. Ingen får ta fra deg fargan du viste meg, og må drømmen du bær bli sann. Sommerfugl i vinterland.